härlig med frisk luft, kanske tur eller bara gå lite ut och leka. Nej, jag tar tur med. Har hun noen mat? Nei, det der må jeg sjekke. Hva? De har jo mat i. Så fine de er da. Hei Ole, hei Bob og... Hallo Ole. Åh, det der må bli ryddet altså. Jeg tror jeg bare gjør det nå. Jeg skulle aldri gått ut.